Her ser vi at hun har drevet og prøvd seg rundt hele grensen her. Dette er teamet bak oppfinnelsen No Fence. På skjermbildet følger de med på hvordan kuer på andre siden av landet beveger seg når de kun har et usynlig virtuelt gjerde å forholde seg til. Jeg vokste opp på bygda, på gard, og da startet en idé om at tenk om vi i fremtiden slipper å drive med gjerde. Kuer ved Norges miljø- og biovitenskapelige universitet på Ås er med i forsøk for å teste ut No Fence. Et GPS-signal i klaven som kua har rundt halsen, vil med lydsignal varsle kua om at den nærmer seg grensen. På vanlige strømgjerder så vil jo dyra se gjerdet, mens i dette systemet så vil de høre gjerdet. Går den for nærme, vil dyret til slutt få et lite strømstøt. Vi er opptatt av god dyrevelferd, og at dyrene som bruker systemet ikke skal oppleve unødvendig belastning eller stress. Og akkurat det må bevises for å få No Fence godkjent. Hele suksessen vår er at de forstår det med lyden og vet akkurat hva de skal gjøre for å unngå å få strøm. Ja, nå trenger vi ikke å lukke porten etter oss lenger, da. Professor Knut Egil Bø veileder forsøkene som nå gjøres på sau og ku. Ja, det som vi har gjort her i Norge da, viser jo at på geit så har dette her gått absolutt bra, at de har lært det relativt fort. Men dyreartene er jo forskjellige, så derfor er det nødvendig å gjøre tilsvarende forsøk også både på sau og storfe, for å se hvor stor grad disse da responderer på denne virtuelle grensen. Vårt produkt skal bli et verktøy som bonden ser en kjempestor verdi i, fordi da kan dyra i mye mer være ute av fjøsen og finne maten sin selv, og da utnyttes ressurser som bonden faktisk eier, og som er for vanskelig å utnytte per i dag, fordi det er for mye knot og trøbbel med å sette opp så her gjerder. Men før No Fence for alvor kan tas i bruk, må det gjennom et omfattende dokumentasjonsarbeid. Hjertemålinger og observasjoner av både sau og ku skal fortelle hvordan dyra reagerer på det virtuelle gjerdet. De forsøkene vi gjør nå med storfe og sau, der har vi ikke fått gjort opp dataene ennå, men det ser lovende ut, for det ser ut som de da forstår systemet, den virtuelle grensen, og da ikke krysser denne virtuelle grensen. Nå ser vi at Jenny prøver å lokke de over grensa, og de fikk en liten lyd i stad hvor de vendte innover, og etter det så har de ikke noe behov for å komme nærmere. Det er jo veldig spennende når det er å jobbe med en sånn helt ny ting, så er det klart det er veldig morsomt å få være en av de første i verden som jobber da med denne type problemstilling. Jeg har en sånn tanke om at når man kjører på ferietur rundt i verden, så er det beitedyr her og der som går med ideen min på seg. Det gleder jeg meg veldig til, og det er jo fryktelig nært å bli en realitet nå.